Ja vel, Tor. Nå har vi passert 60 begge to. Og tenker du om veien videre med læreryrket? Det der med alder er ubarmhjertig, du. Men jeg tenkte litt frem og tilbake. Og jeg kommer nok til å gå på AFP relativt fortere enn du, da. Ja, jeg har ikke bestemt meg, men jeg tar et år av gangen også, ser jeg. Men medlemskap i Utdanningsforbundet, hva med det når vi blir pensjonister? Har du tenkt noe på det? Det har jeg hatt litt frem og tilbake på det. Og altså, skal være ærlig og si at det er nok ikke primærgrupper for en fagforening med pensjonister. Da. Men jeg tror jo det er en god del andre gode grunner for å fortsette. Eller? Ja, for det er jo en fagforening, og jeg kommer alltid til å være lærer. Jeg vil fortsette å følge med på faget. Og da får vi jo blad av utdanninger likevel. Da kan jeg jo se hva som skjer. Og så har jeg hørt det at det er en stor fordel for lokallaget at vi fortsetter som pensjonistmedlemmer. Jo da, det har du sikkert rett i, men jeg tror likevel, skal han være realist, så er det mange, både barnehagelærer og lærere og andre medlemmer av utdanningsbundet, som synes det er litt deilig å slippe å tenke så veldig på fag, da. Men det blir nok forskjellig sånn. Men hva med medlemsgoder, altså i rene penger, hva vet du om det? Ja da, det er bladet, det kan godt bare bli liggende det, men vet du noe? Det koster bare 576 kroner i året å være medlem. 48 kroner i måneden, det har vi råd til som pensjonister også. Og forsikringsordningene er like gode. Så vi kommer rett og slett til å tjene på å fortsette å være medlemmer, tror jeg. 70 pluss-ordninger er veldig gode, Tor. Da må du skjerpe deg, ikke noe sånn. Det er lenge til 70, da. Men... Ja. Det er jo det. Men du, for meg vil det bety det å treffe tidligere kolleger. Ja. Det jeg vet er jo at en del lokallag, de har møter og turer der en kan treffe tidligere kolleger. Det synes jo jeg vil være et godt poeng. Og vi kommer jo til og med til å ha tid til å gå på møter og dra på tur. Men gjør Utdanningsforbundet noe for pensjonister? Eller er vi bare støttemedlemmer? Du, det jeg vet er at Utdanningsforbundet er jo medlem i Unio, som er en sånn paraplyorganisasjon med sykepleiere, prester, fysioterapeuter og mange grupper. Og der har de direkte stemme inn til forhandlingene om pensjon. Ja, så ja. Der er det i hvert fall, ja. Og jo flere medlemmer, jo mer makt. Ja, det er helt rett. Du, veldig ok å ha den runden, synes jeg, og så er jeg nå absolutt opp på at jeg fortsetter som medlem. Det gjør jeg også. Ja.